vår første gjest, som er en likandes kar fra Hønefoss. Han er en av verdens beste til å hoppe på ski. Han har vært skadet siden mars, men nå ser han frem mot nye seire, og ikke minst vinter-OL i februar. Og vi gleder oss til flere hopp som det her. Ta godt imot Anders Jakobsen! Vi ikke har skylda for at du skader deg igjen, altså. Det var ganske vondt. Ja, nei, for meg. Men du, det hopper vi så her. Før du hoppet her, da. Det er det Arne Scheie omtalte det som tilnærmet det mest perfekte hopp han noensinne har sett. Ja, det er et av de mine bedre hopp, eller det er mitt beste hopp. Det er det. Og det var en fantastisk følelse. Jeg lå på 9. plass etter første omgang. I Garmisch, og det er litt stort for oss hoppgutta i Garmisch, ja. Det er liksom historisk. Men jeg var litt sånn fandenivoldsk og visste at jeg hadde mer krutt på lager. Og det var liksom full klaff. Alt klaffa. Absolutt alt. Det var på en måte helt i yttergrensa hva som går, men så gikk det. Og da vant jeg. Ja, hvorfor? Og du er blitt godt vant, altså i løpet av karrieren din, så har du altså, du har 9 VM-medaljer, du har en OL-bronse, og du har vunnet hoppuka. Ja. Ja. Og for ikke å glemme at du har vært med i Skal vi danse, det er jo en veldig viktig, ja, det, i den linja der. Ja, det var en veldig fin inngang til den sesongen jeg akkurat var med på. Ja, ikke sant? Du var også veldig god til å danse, men du er virkelig, virkelig god til å hoppe. Hvorfor tror du du er det? Ja, hvorfor er jeg det? Jeg tror det er litt fordi jeg er veldig nysgjerrig. Jeg har lyst til å på en måte utforske. Jeg holdt på meg veldig mye når jeg var liten, men jeg var ingen utpreget barnestjerne i skihopping, men det var det jeg syntes var mest vanskelig, men allikevel mest gøy, for det var på en måte mest krevende. Ja. Og det var der jeg hele tiden vant meg selv på en måte mest da, når jeg fikk til ting. For det er klart, du har hoppet før, du vet at det er skummelt å slippe den bommen hver gang du går opp i en bakke. Altså, det er jo helt idioti å slippe den bommen. Så jeg har veldig respekt for det du driver med, Anders, det må jeg bare få si. Men du følte det sikkert bra når du landet og du sto trygt på sletta. Ja, så jeg tenkte at mot alle odds, jeg overlevde. Ja, og det er litt av den følelsen vi har på en måte vært hopp, og det er deilig, altså. Men du sa det, du var inne på det i sted, i 2011-2012-sesongen, så tok du deg en liten pause, rett og slett. Jeg var fryktet at du hadde lagt opp. Hva skjedde? Hvorfor gjorde du det? Ja, hva skjedde? Jeg var vel litt, jeg vet ikke, litt mett kanskje på hele hoppgreiene. Det hadde blitt litt for seriøst. Jeg er glad i å leke, glad i å ha det gøy. Og det ble liksom for mye jag, og jeg var vel blitt litt trangsynt og, i det hele tatt. Og, ja, jeg vil helst ha det i hvert fall 80% av tiden, så vil jeg gjerne ha det bra. Og jeg hadde ikke det. Så da måtte jeg ta en liten pause, eller jeg la egentlig opp. Det var det jeg gjorde. Ja. Men så gikk det vel ikke mer enn et par måneder på hjemmebane, og jeg fant ut at jeg trenger noe adrenalin. Og så var det adrenalinet som fikk deg til å begynne igjen? Ja. Ja, det er også litt savnet til miljøet og venner, selvfølgelig. Så jobbet jo litt i NRK som kommentator, og kom veldig tett på hoppinga nok en gang. Og da skjønte jeg at her har jeg mer utrettet. Ja. Da begynte jeg igjen. Det er jeg veldig glad for. Og det gikk jo veldig bra. Helt til 22. mars i år. Da hoppet du i Planica, en ganske voldsom bakke, har jeg skjønt. Ja, det er den kuleste bakken, eller skumleste bakken. Den er liksom litt annerledes. Den skiller seg ut fra skiflyvningsbakkene, fordi du mister helt bakkekontakten. Du går så høyt. Og så er det i Slovenia, og det er gjerne sånn at de stenger bakken på kvelden, og så sier de at det har gått et ras, og så ser den helt annerledes ut dagen etter. Så da kan du hoppe litt lenger, ikke sant? Ja. Så det er litt sånn cowboy der, og det er gøy. Men vi har bilder av hoppet ditt. Vi går inn midt i svevet. Kan du fortelle hva som går gærent her? Hva som skjer? Nei, det var jo egentlig et bra hopp. Jeg hopper jo langt. Jeg tror jeg hadde lengst å hoppe den omgangen, men
Det var akkurat der, så røyk rett og slett korsbåndet I landinga. Og da ikke noe som holder igjen. Og her ser det godt. Og her ikke leddbåndet. Og da går nok antageligvis menisken samtidig. Det var vondt. Ja, det ser jo helt forferdelig vondt ut da. Men det som gøy her at du virker litt sånn happy etterpå. Da. Det utrolig hva man får til med litt morfin, skjønner du. Åja, du er stein dopa der. Ja. Jeg det. Det? Jeg kan ikke si noe annet. Jeg det. Ja, ikke sant? Husker du ikke noe av det? Nei, jeg husker lite av det faktisk. Jeg gjør det. Jeg husker det som skjedde på sletta. Og inntil jeg kom inn I denne syke bua. Så kom kona min og litt grining og litt sånn. Og så ble det morfin, og så var man helt der oppe. Men hva tenker kona di når hun var der nede og ser det her? Blir hun litt redd, eller? Ja, jeg synes det var veldig ubehagelig å være så tett på en måte, uten å kunne gjøre noe med det. Men da igjen så vet jeg jo litt hva jeg driver med. Og vi snakket jo om det I etterkant, hun synes det var ekkelt. Men samtidig så vet hun vet at jeg har veldig god kontroll når jeg I hoppbakken. Jeg tror hun synes det mer skummelt å sitte på meg til hoppbakken, for eksempel. For du litt hard på gassen? Ja, kanskje innimellom. Hvor mange ganger har du mistet lappen? Jeg har aldri mistet lappen, men jeg har betalt ganske mye. Du har finansiert den høye farta. Ja. Du, det er to kjendisrørleggere I Norge. Det deg, Anders, og så det Kurt Nilsen. Mm. Når du har vært skadet og ikke fått hoppa, har du tatt på deg litt sånn ekstra oppdrag for å finansiere hverdagen? Ja, jeg jobber bare svart. Ja. Nei. Du er faglært rørlegger, ikke? Nei, jeg har ikke fagbrev. Jeg har en 9 måneder av læretiden. Jeg ble plukket ut på et landslag midtveis. Da hadde jeg ikke tid til å gjøre meg ferdig. Det er morsommere å hoppe. Ser den. Ja, typisk hvis du spør Kurt Nilsen, så synes han at det mer gøy å stå på scenen enn å ligge under en kjøkkenbenk. Det mer gøy. men hvordan det når man skadet som topprestutøver? Får man likevel lønnen seg, eller? Altså, den lønnen vi får jo når vi vinner hopprenn. Man blir ikke rik med en gang du kommer inn på et landslag. Så nei, nå går jeg på NAV, ja. Jeg gjør det, som alle andre. Som toppestutøver? Ja, det fakta det. Det sånn det det. Så det ikke så fett, med andre ord? Nei, det nok ikke så lukrativt som vi kanskje tror. Det ikke det, men NAV funker det. Ja. Du får til pålegg da også. NAV har gått av litt god PR også. Det var hyggelig det, Anders. Ja. Takk til NAV. Du trenger det. Det seks måneder siden du falt. Du har operert kneet ditt. Men du har enda ikke hatt hoppski på beina. Nei. Når skjer det, ja? Nei, så jeg håper det begynner å snø snart. Så jeg har på en måte bestemt meg for at jeg ikke skal ha noe hopping på plass til sommer. Men jeg skal begynne når det kommer snø. Så jo før, jo bedre. Ja. Mm. Ligger du bra, Anna, eller? Har du... Ja, fysiske tester og sånn ser veldig bra ut. Jeg langt foran skjema faktisk, ja. Så det bra. Planen å få med seg både hoppuka og OL I Sochi? Ja, det det. Absolutt. Det på en måte både målsetning og jeg har en drøm om å prege hoppuka I år som I fjor. Og jeg har også selvfølgelig lyst på OL-medalje. Det har jeg lyst på. Altså det har... Ja. Vi flytter jo hele OL, vi flytter ikke hele OL, det gjør vi ikke. Vi flytter hele senkveld til OL I Sochi. Så vi håper jo endelig at du kommer og besøker oss med medaljer rundt halsen. Altså. Selvfølgelig gjør jeg det. Jeg avtaler det. Ja. Ja, men det bra. Hvor mange medaljer må jeg ha? Nei, altså, det holder med én for oss. Men du kan komme mange ganger. Du blir med videre, Anders.